Velkommen til modul 6, vurdering for læring og digitale tester. Vurdering for læring er kanskje en av de tingene som har størst betydning for elevenes læring. Innenfor vurdering så er det noen områder som vi ønsker at du skal tilegne deg kompetanse på i denne modulen. Det å kjenne til forskjellen på summativ og formativ vurdering er en av de. Du skal også vite hva som kjennetegner en god vurderingspraksis, særlig med fokus på den formative vurderingen, eller vurdering for læring, som vi som regel sier. Du skal ha reflektert over vurderingens betydning for elevenes læring, og du har reflektert over hvordan du kan bruke vurdering som en evaluering av din egen praksis. Det å jobbe med vurdering handler ikke om kvantitet, men kvalitet på dine tilbakemeldinger. Tenk over det her at dine tilbakemeldinger skal hjelpe eleven med å lære. Selve hensikten med vurdering, det er jo å minske gapet mellom den situasjonen vi har i dag og den vi ser for oss i fremtiden. Elevene har av og til problemer med å forstå hvorfor skal vi gjøre disse oppgavene, lese disse tekstene eller andre typer aktiviteter. Kanskje de ikke skjønner relevansen. Kanskje ikke vet om de lykkes, rett og slett fordi de ikke vet hva de blir målt etter. Og de vet ikke hvordan de kan fokusere læringen. Altså de vet egentlig ikke hva er det som er viktig i dette faget eller i dette tema. Det er noe vurderingen skal hjelpe til med. Effektive tilbakemeldinger, det gir svar på tre spørsmål for eleven. Hvor skal jeg? Hvor er altså målet? Hvordan ligger jeg an? Altså hvordan ser det ut i dag? Og hva trenger jeg å vite for å komme videre? Tilbakemeldingene kan gis på ulike nivåer. Det mest vanlige er at tilbakemeldinger blir gitt på oppgavenivå. Det er kanskje fordi det er den enkleste å forholde seg til. Da vurderer man selve produktet eleven har levert, om det er en stil eller om det er en test. Men det gir ikke så veldig mye hjelp, og den blir veldig ofte summativ. Det å jobbe på prosessnivå handler om å se mer på hvordan eleven jobber, og gi tilbakemeldinger på det. Det kan være til stor nytte, og er nok mer vurdering for læring enn vurdering av læring. Selvregulering handler mye om metakognisjon, altså elevene må tenke over hvordan de lærer, og hvordan de lærer best. Og det å hjelpe dem med dette, og gi dem strategier, kan være veldig nyttig. Noe som man bør unngå, det er å gi tilbakemeldinger på personnivå. Det blir ofte personrettet ris eller ros, og det har ikke veldig stor nytte i forhold til læringsarbeidet. Det kan riktig nok virke noe inn på motivasjonen, men som sagt, det er et område vi helst bør holde oss unna. Det å bestemme når man skal gi vurderingen, det er også et aspekt ved vurdering for læring. Å vurdere før det er for sent. Det er litt sånn som det står på denne sliden, at man må være til stede på generalprøven ofte, ikke på urpremieren. Da er det liksom litt for sent blitt. Så raske tilbakemeldinger, mest effektivt, og hvordan skal du sørge for at du får gitt disse til elevene i riktig tid? Digitale tester er den andre delen av denne modulen. Her blir du kjent med noen verktøy for å lage ulike typer digitale tester. Du får erfaring med å prøve dem selv. Du vet noe om hva som kjennetegner gode digitale tester, og du tenker også gjennom hva slags type digitale tester skal jeg bruke for å nå de målene jeg har satt, også hva som er formålet med testen. Et viktig poeng det er at grisen blir ikke tyngre av å bli veid mange ganger. Om du tester veldig mange ganger, så betyr det ikke at det skjer mer læring automatisk. Så det er mange forhold som påvirker læringen. Så tester skal man bruke når det er nødvendig og riktig. Ikke bare ha de for å ha de. Du er nødt til å finne ut hvor gode dine digitale tester er. Måler de det de skal måle? Klarer du å finne ut av hva slags strategi elevene bruker når de jobber? Kan du se sterke og svake sider? Eller er det bare et øyeblikksbilde der og da av noe man kanskje har memorert? Tenk over. Gir du tester ut ifra hva elevene har blitt undervist i? Altså at du praktiserer prinsippet om teaching to the test, eller er det at du har teaching to the criteria. Det er en ganske stor forskjell. Hvis elevene blir testet i noe de ikke har blitt undervist i, så er det klart at resultatet kommer til å bli dårlig. Du må også tenke på om vil andre vurdere testene på samme måte som du selv?
Og ikke minst, og kanskje mest viktige, hva det egentlig du vurderer? Hvis du ser på eksempelet på denne sliden fra en nasjonal prøve i matematikk, så ser man det at elevene har for så vidt svart riktig rent matematisk. Men svaret i seg selv, hvis man skal prøve å omsette det i praksis, ganske ulogisk. Det en utfordring når man skal måle ting. Vit hva du skal måle, vit hva du skal vurdere, og gi poeng etter det. Vurdering for læring og digitale tester spennende ting å jobbe med. Det viktig for elevenes læring, og vi håper at du vil ha stor nytte av denne modulen. Lykke til!